avkledning, men det er noe sex over dette også. Takk for Victoria's Secret nå. Sitter godt? Å, fy faen. Jeg gleder meg til at vi skal få denne over skuldrene dine. Jeg tror det er kjent. Du kan frivende 22 meter, tror jeg. Jeg tror det. Ja. Bør det bli bra. Da har vi en Jørgen på plass, da. Selveste der. Skal vi kjøre litt markløft med drakt. Jeg skal kjøre lett, og så skal Bjørn kjøre maks på det samme. Det blir det, da. Vi er full gass. Jeg får i hvert fall være tøff nå, før vi konkurrerer. Kan heller være ydmyk etterpå. Tåler den litt lite, Jørgen? Det er mye lyder. Jeg tror meg. Jeg har dratt det her. Det er ikke noe rart. Jeg kjøpte meg kamera. Og du var kanskje litt nettere før? Ja, det var akkurat ofte. Eller du var nett? Altså, ja, ja! Du kan ikke klage når 105 kilo gutter driver ordet på deg. Der, ja, gud! 500. I blodtrykk. Du er godt, da. Det er godt, dette, da. Er det på rykken? Ja, da. Nei, dette har blitt nok til et folk om dette sviner jeg. Oh. Dette kan vi glemme. Nei, da. Oh. Skal vi ha ta resten nå? Fy faen, jeg får ikke ha stanga. Ja, men den tåler det, denne. Jeg må ha en andre drakk på min, altså. Kom igjen, kjøre benet gjennom gulvet, Espen. Løft den opp! Boom! Godt skelett her. Hva gjør det? Press og rygge. Yes. Kom igjen, da. Tøff nå. Masse løft. Held der du får inn. Og så er det beinpress. Der, ja! Kom her! Ja, ja, ja! Den var fin. Ja, ja, ja. Kom igjen, da. Jep! Skyve på nå. Kjøre beina gjennom gulvet. Kom igjen, Espen! Jep! Skyve på siste nå. Kom igjen, Espen. Full gass. Skyve på. Inn med luft og trøkke til. Kom igjen! Boo! Ja. Og så skrur du på. Mer vondt å gjøre, jo mer skrur du på. Kom igjen nå. Kom igjen, skyve på siste løftet. Kom igjen, Espen. Fyr opp. Fyr! Kom igjen! Opp, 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 opp! Ja. Easy! Her, ja. Ja? Ja, så stor jeg er det. Kanskje vi ikke skal stramme den riktig svart? Kom igjen da. Kom igjen da. Tøff nå. Inn med beina. Nei. Det tror vi... Ikke bruk opp pusten din nå. Kom igjen. Men nå. Der ja, strepp fast. Der ja, inn. Og så ikke stå nøll. Bare kjør inn, tett inntil. Og kjør, kom igjen! Opp! Oh, ja, ja! Der, ja. Det var barnevekter, da. Er ikke godt. Stram til nå, kom igjen. Sammen. Få fingeren på innsiden, nå. Der ja, kom igjen nå! Kom igjen! Tett inntil. Kjør, Antoine! Kom igjen! Ja, da går det lett, da. Det gikk værre, men jeg hadde en runde på. Kom igjen nå. Med full sats med beina. Kom igjen nå! Kom igjen! Kjør! Kom igjen! Kom igjen! Ja da! Ja, ja. Det ligger fint her, da. Siste hjørne. Kom igjen! Yes! Kom igjen! Opp, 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 opp! 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Og så er det fratek. Nei! Hva er det du skal gjøre nå? Kom igjen! Klarer å bli slått av meg, kom igjen! Kjør på! Kom igjen! Varmt litt. 3, 4, 5, nei, nei, kom igjen nå, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, bra, 26, 27, pikk. Ah, jeg får se. Kom igjen nå. Bra. Myke skiv nå. Bra. Bra. Good. Start. Bra, Bjørn. Oh, oh.
jeg bomma, så det sank og det rokk det her. Og det knakk, se, resten av konken. Jeg klarte ikke å puste. Det var sånn, det stoppet seg. Fy faen, det var spørselig. Det har skjedd tre ganger før jeg nesten knekk brytbeidene. Ja, tøft. Nå våkner du. Ja, ja. Nå våkner du. Bomse nå. Bomse nå. Bomse nå. Kom igjen. Ja, det er helt nydelig! Fy faen, det er bra! Herregud!